Hei, og velkommen til OSTEPERLER, et litt sånn uformell, upretensiøs ostekurs, der jeg I løpet av 8 videoer, tenker jeg, skal innom de fleste ostefamiliene. Ikke til noe sånn spesiell struktur, så det litt etter innfallsmetoden, av og til det litt teknisk, og av og til så det litt mer historie, og andre ganger det litt mer smak. Noen ganger det en ost, og andre ganger det kanskje 3, 4, 5 forskjellige. Så det får vi nå se hvordan det blir etter hvert, og noen videoer korte, og andre mye lengre. Så litt avhengig av hvor engasjert jeg måtte bli. Men vi, som alltid når vi har ostesmaking, så begynner vi med de mildeste, de kanskje de ferskeste, de enkleste ostene. Enkelt vil si de kjedelige, men det nødvendigvis ikke enig I. De har sin funksjon, og det de ferske ostene. Og, I dag så har jeg en veldig lokal en, den fra Oslo, den fra bygde Kongsgård. Og det gleder meg veldig at garden og mjelka derfor blir brukt til ost. Så det mye spennende som skjer, de ganske nye og ferske, så de ja, på en måte fremtiden foran seg. Så det her en helt fersk ost, ikke så fryktelig mange dager gammel, som disse ostene skal jo ikke være det. Og hva slags anvendelsesområde har det? Jo, du kan bruke det I dessert, altså det er jo en staple food, så det heter, altså en klassiker for på bagel. Cream cheese, tomater og søt løk og litt salt, det helt fantastisk. Og du kan jo sånn sett bruke de som ost på brødskiven hvis du vil det. Du kan bruke de I matlaging, ostekake for eksempel. Så de har I grunn mange anvendelsesmuligheter, og så det jo flere oster som hører inn under den gruppa her. Det her jo på en måte en type mozzarella, hvis det også være en typisk ferskost. Men en helt annen på en måte konsistens på den osten og fremstillingsmetode og alt som Så, men det her altså en kremost, fersk kremost, laget av kumelk. Den av rå, økologisk kumelk sågar, så det her jo helt fantastisk. Står jo I kontrast til mye av den kremosten vi finner I dagligvarubutikken. Den har sin funksjon, og jeg snakker galt med den, men det her et mer autentisk produkt. Det et håndverksprodukt, og vite at det både kunnskap og kjærlighet bak liksom, det å tilvirke produktet. Det synes jeg skal telle med. Så hva smaker det her da? Sånn, fantastisk frist og syrlig. Det jo liksom på en måte det som står igjen. Det melk, og det syrlighet, og det salt uten at salt fremtonende, eller at du merker det på noen måte. Det bare du vet på sett og vis at det der. Og sånn skal det være. Når salt det første du legger merke til, da det et eller annet som gått gærent. Så fantastisk ost, den kommer sikkert, jeg vet ikke, med litt sånn smaktilsetning. Jeg vil helst ha den naturell, den her naturell. Er på sett og vis den enkleste formen for ost som vi har, og så kan vi ta det derfra. Da utvikle masse forskjellige, men det startet I grunnen her, og all ost startet på sett og vis her, og så utviklet vi det derfra.